jeg hadde akkurat begynt på ungdomsskolen, så satt jeg og noen venninner på bussen. Og bak oss satt en eldre gutt, han gikk i klasse over oss. Og han satt og ertet oss. Og da han skulle gå av, så tenkte jeg at min hevn for hans erting får være at jeg spenner bein på han. Så jeg strakte ut beinet, og han så den, så han snublet ikke. Men da han gikk forbi, så han tilbake på meg med et sånt hånflir, som at jeg oppdaget deg. Og så lente han seg frem, og så tok han meg i skrittet, liksom, helt uten videre. Fordi jeg prøvde å spenne bein på han. Jeg bare gikk bortover gangen, og så var det noen gutter som var sånn «Du, han der har lyst på det brukte bindet ditt!» Og for meg så var det selve definisjonen av ubehag, fordi at akkurat da hadde jeg faktisk mensen. Og av en eller annen grunn så ble jeg livredd for at han visste det. Og jeg følte meg skitten, flau og skamfull. Men så ble jeg sint, for jeg tenkte sånn, det er ikke riktig at jeg skal føle det her. Det er helt naturlig, og jeg er så lei av at det brukes som en hersketeknikk. Og siden jeg er aseksuell, så har jeg aldri prøvd å flørte med noen eller hinte til noen at jeg er romantisk eller seksuelt interessert. Men så har det jo fortsatt hendt veldig mange ganger at folk har misforstått meg eller ikke brydd seg når jeg sier nei, og så sendt meg bilder jeg ikke vil se, eller prøvd å presse meg til å sende ting som jeg ikke egentlig vil. Ja, det var en utstillingsdokke som klærne den hadde på. Den hadde noen kjøpt, da, så den var naken. Så da skulle jeg kle den på nye klær, da. Og så kom det en eldre mann bort sammen med kona si og sa sånn at «Nei, hvorfor skal du kle på det nå som jeg er her? Ha-ha-ha». Og så kona lo litt også, men jeg tror ikke hun syntes det var så gøy. Etter at jeg hadde dømt en håndballkamp, det var en intern kamp mellom to 14-årslag i en klubb, jente 14 og gutte 14, som spilte en kamp mot hverandre. Og den endte med 1 målseier til jentene. Noe som guttene selvfølgelig ble veldig sure og irriterte for. Og det går jo gjerne da utover dommeren. Når jeg var på vei bort til sykkelen min, for jeg skulle sykle hjem, så var det noen av de guttene på 14-årslaget som drev og snakket veldig dritt om meg. Og han ene sa sånn, «Jeg skal voldta den jævla dommeren!» Og liksom, det var ikke det at jeg faktisk trodde at han kom til å prøve å voldta meg, men det at han bruker det som liksom et uttrykk for at han er uenig med mine dommeravgjørelser, det synes jeg var litt rystende. Jeg lå og tenkte på det før jeg skulle legge meg den kvelden. Og jeg var utenfor McDonald's, og så skulle jeg møte opp med moren min og kjæresten min utenfor CC, da. Og så kommer det opp en fyr til meg og spør hvor gammel jeg er, hva jeg heter, og driver og kaller meg pen, og har du lyst til å ha det gøy med meg og sånn. Som var veldig ukomfortabelt. Og jeg svarte egentlig bare på alderen min. Og etter det så spurte han hvor jeg skulle og sånn. Så sa jeg at jeg skulle møte noen, for at jeg ville ikke at han skulle tro at jeg var helt alene. Men så reiste jeg meg opp derfra, for jeg ville ikke være der lenger. Så begynte jeg å gå til CC, og da begynte han å følge etter meg en god stund. Så jeg var veldig engstelig da, fordi jeg sliter også med angst selv. Så jeg visste ikke helt hvordan jeg skulle reagere da, eller forsvare meg selv hvis han prøvde på noe. Så det eneste jeg gjorde var å gå veldig kjapt og prøve å være der det var andre folk. Jeg har liksom alltid tenkt sånn at med mindre jeg får en kjæreste, så trenger jeg å tenke på prevensjon før russetida. Jeg burde jo ha det da, i tilfelle jeg blir voldtatt mens jeg sover på en fest eller noe. Og så plutselig gikk det over for meg, hvordan kan jeg tenke noe sånn?
Det er jo ikke riktig at jeg skal forvente at liksom, eller at jeg føler at jeg må liksom være litt forsiktig, sånn, ta litt forhåndsregler, man vet jo aldri hva som skjer. Plutselig blir man voldtatt, liksom. Det skal jo ikke være sånn. Jeg var ca. 20. Hadde flyttet til et nytt sted, et lite sted, og gikk på en sånn liten distriktshøyskole. Jeg hadde vel gått der et år kanskje, og så hadde jeg fått meg en kjæreste som jeg var veldig glad i. Og så ble jeg gravid veldig tidlig i det forholdet. Han bare følte at livet hans kom til å bli helt ødelagt faktisk, hvis han ble tvunget til å få et barn. Han kunne jo ikke ta vare på seg selv, stakkars. Han kunne jo ikke få et barn. Jeg på min side kunne egentlig godt få et barn, og var helt sikker på at jeg hadde klart det, men jeg følte at det ble et veldig sånn umulig dilemma, for man kan jo ikke velge å ødelegge noen andre sitt liv og gi dem et barn de ikke vil ha. Og så var han også veldig opptatt av at han ikke måtte si det til noen. Og det handlet litt om det der lille stedet. Så han ville ikke at det skulle bli en snakkes, og at alle skulle få vite det. Så da sa jeg det ikke til noen. Jeg følte jo veldig at han bestemte at jeg skulle ta abort, eller jeg bestemte at jeg måtte ta abort fordi han hadde bestemt at det var det eneste riktige, for ellers så ble livet hans ødelagt. I ettertid så fikk jeg det veldig dårlig med det. Jeg ble veldig deprimert og syntes at alt var helt jævlig. Men jeg skjønte ikke at det var på grunn av den aborten engang. Jeg hadde liksom fortrengt mine egne følelser så kraftig at Og jeg klarte liksom ikke å snakke med noen om det da heller. Og nå i ettertid så synes jeg at det er kjempetrist, liksom. At det går an å være så teit som jeg var da. Ta så mye hensyn til andre. Jeg skulle ønske at jeg hadde snakket med noen. Jeg skulle ønske at noen hadde snakket med meg om at det var min kropp og mitt valg, da, som det heter. At det finnes faktisk en jævla grense for når du må slutte å ta hensyn til andre og velge deg selv. I etterkant så tenkte jeg jo, jeg skulle bare skreket til han. Jeg burde liksom sagt noe tilbake, fordi der og da så tenkte jeg bare sånn, la oss bare himle med øya, lat som det ikke går inn på meg, gå videre liksom, ignorere de personene. Så er det noen som blir vant til det. Så noen som unnskylder det og ser på sånn, nei, men de er jo bare sånn, ikke sant? Sånn er det jo bare. Det er jo på en måte ikke sagt på en slem måte, de mener det jo egentlig ikke som en slem måte, eller å si noe ubehagelig. De tror jo at det er bare et kompliment. I starten når jeg begynte å dømme håndballkamper, så var jeg så usikker. Mens nå etter hvert som jeg har gjort det med, så har jeg blitt tryggere og tryggere, så jeg ville ikke at den kommentaren i etterkant skulle på en måte ødelegge for den gode opplevelsen. Så når de spurte sånn, ja, hvordan gikk det? Så er jeg sånn, jo, det gikk egentlig bra. Bedre enn forrige gang. Kan jo være traumatiserende for flere. Jeg er litt redd for å gå alene i gater og sånn, og at noen kommer og tar meg eller et eller annet sånt noe. Det er så, virker så håpløst. Jeg vet liksom ikke helt hva jeg kan gjøre med det. For jeg kan jo stå opp for meg selv, og jeg kan jo prøve å hjelpe andre, men så er det jo ofte hvor jeg bare ikke kan gjøre noe. Og det får meg til å føle meg veldig dårlig. Sånn helt hjelpeløs, da. Det er enklere å ignorere det, for da blir det jo fortere borte, på en måte. Take
should go on.